Hei! Nå har jeg planen klar for de neste 4 vekkene. Det jeg skal gjøre, det er 4 forskjellige ting. Hver vekka skal jeg trene på treningssenter 2 ganger, minst 1 time. Og så skal jeg trene pilates 2 ganger i vekka, minst 30 minutter. Og så for det tredje skal jeg gå tur 2 ganger i vekka, minst 45 minutter. Det vil si at hvis været tilsier at jeg heller går på treningssenter i stedet for å gå ut på tur, så gjør jeg det. Og det er i så fall bedre, synes jeg, å gå på treningssenter. Den fjerde tingen er noe jeg skal gjøre hver dag. Og det er å ikke spise mer enn 50 gram peanøtter hver dag. Yes. Som sist så har jeg laget meg en sånn plansje. Jeg er ikke så flink med disse plansjene. Artig lel. Her står Lailas plan for 9. juni til 6. juli 2011. Og de 4 tingene jeg nettopp nevnte nå. Og så står det plass til 4 uker her nå. Her skal det etterhvert bli kommet noen symboler, det vil si noen bokstaver jeg skal inn på her. Bokstaven A, hvis den kommer på, så står det for en økt på aktiv treningssenter. Det heter aktiv på den. Bokstaven P betyr at jeg har trent pilates en halvtime minst. Og bokstaven T, den vil bety at jeg har gått på tur i minst 3 kvarter. I tillegg så står det sånne ovaler med 50 g. Det står jo da for å spise ikke mer enn 50 gram peanøtter. Hvis jeg klarer det, så skal jeg fargelegge de her. Det er min plan for de kommende 4 vekkene. Wish me luck! Nei, nå begynner det å regne. Nå må jeg inn med kamera. Ha det så lenge! Snakkes!